I denne instruksjonsvideoen skal vi se på hvordan man noterer sangtekst under nota. Vi velger den første noten, og så bruker vi hurtigtast Ctrl-L for å legge til sangtekst. Vi skriver inn det første ordet, puff, og så flytter vi markøren til neste note med mellomromstasten. Så skriver vi inn neste ordet, som er den. Og flytte markøren til neste note igjen med mellomromstasten. Neste ord nå, som skal være lille, det er delt. Og når vi deler ord, så bruker vi bindestrekk. Vi skriver li, trykker på bindestrekk, og le. Så går vi til neste tone med mellomromstasten. Hvis du skriver feil, så kan du alltid gå tilbake igjen med å holde shift, og trykk på mellomrom. Og så kan du redigere med backspace-tasten, med piltasten, og så videre. Da har jeg juksa litt og skrevet inn hele teksten. Bare en liten ting. Hvis du ønsker å skrive inn et mellomrom, så du skal ha et mellomrom i sangteksten, uten at markøren hopper til neste ord, så holder du ned kontrolltasten mens du skriver mellomrom. Og på samme måte, hvis du vil ha en bindestrek, så du vil skrive en bindestrek uten at markøren hopper videre, så holder du kontrolltasten mens du trykker på bindestrek. Som du legger merke til nå, så justerer MuseScore antall takter per linje for å få plass til all teksten. Ikke fortvil at det blir litt rodet, det skal vi ordne opp i litt senere. Når du har skrevet ferdig all sangteksten, så er det viktig å trykke på Escape-tasten for å forlate skrivemodus, og nok et trykk på Escape-tasten slik at ingen objekter har valgt. Hvis du ønsker å redigere teksten etterpå nå, så kan du bare dobbeltklikke på en hvilken som en stavelse, og så endrer du med piltasta, slettetasta og bokstavtasta osv. Du kan også gå videre med mellomromstasten, eller gå bakover med skift og mellomrom. Hvis du redigerer enkeltstavelser, eller er uheldig å flytte noen av ordene, kan det være at du har behov for å samle all teksten på en linje. Og det gjør du sånn. Du høyreklikker på første ord i sangteksten, så velger du velg og alle like elementer, slik at hele sangteksten, at all sangteksten blir valgt. Så flytter du den på linje ved å velge utseende nullstill posisjoner, eller bruk snarveien Ctrl-R. Nå kan jeg også flytte sangteksten opp og ned ved å holde kontrolltasten, mens jeg klikker på teksten og skyver opp på det. Bare pass på at du da ikke skyver teksten i horisontal retning, så den blir feil plassert tidsmessig. Du kan også endre sangtekstens utseende, for eksempel ha en annen skrifttype, eller ha større eller mindre tekst. Og da velger du stil og endre tekststil. Og så velger du sangtekst, oddelinjer her til venstre. Så kan jeg formatere sangteksten ved å velge skrifttype her, og justere størrelsen her. Så klikker du på Apply for å se endringene. Kan skyve vinduet litt unna her nå, og se hva som skjer hvis jeg velger litt større tekst. Apply. Veldig stor tekst.